En av Norges aller største kulturelle eksportvarer black metal musikk. Norske black metal band internasjonalt kjent, og nå kommer tusenvis av fans fra hele verden til Oslo for å oppleve heltene på Inferno Festival. En mytomspunnet del av norsk kulturhistorie har blitt en stor turistattraksjon. Right now this is not regarded as a normal tourist attraction, but for you guys this is the tourist attraction. Denne påsken black metal fans fra hele verden samlet for å gå på konserter. Og for å oppleve stedet der det hele startet. Black metal started here, so I need to come here to see. And how was it to experience it? Oh, I'm still emotional. My eyes were a little bit teary, you know. But to me, it's really huge. Kjelleren til det som en gang var platebutikken Helvete. Det første samlingsstedet for norsk metall. Men også stedet der noen i miljøet la planer for alvorlige forbrytelser. Det endte i rundt 30 kirkebranner og ett drap. This is probably the most unholy place. So the entire black metal written on the wall and at the bottom of the store is probably the center of black metal. So this is probably the best place you want to be in. Does anybody have white clothing? For omviseren som selv var en del av miljøet, det viktig å sette hull på noen myter. Altså den satanismegreien og den kirkebranddelen av det, den jo på en måte glorifisert av mange der ute som liker sånn musikk. Den oppklaringen veldig viktig, synes jeg da. At det ikke var på en måte en gjeng med satanister. Den svartkledde gjengen brukte en halv dag på å suse gjennom metallhistorien.